Hei hei folkens, og velkommen til ny Get-Rømme, en chit-chat Get-Rømme. Det er lenge siden jeg har hatt liten chit-chat Get-Rømme. Det palettet her er for eksempel fra Make Mika, det er veldig Medition-palett. Så da får du dessverre se her. Det er godt å ikke her. Det er veldig ikke fint i det hele tatt, men ja. Se, det ser ikke ut, og det har brukt så mye at det har brukt så mye, liksom. Så det er vi kan se til igjen. Let's go. Håper den. Setupet her går helt fint, håper jeg. Jeg tror ikke det er bedre setup. Jeg glemte min Gorillapod, og det var det dummeste jeg har gjort, fordi... Men jeg får bare gjøre det beste. Og her er det beste lyset, tror jeg. Jeg fikk jo passe for å kjøpte Laneshin lipbalm. Og da fikk jeg sånn en test fra Eborum BB Cream. Jeg testet den ut før. Jeg tror jeg hadde den forrige en Fair Nude. Det ser ikke bra. Så denne testen her tenkte jeg kanskje gi den til... En venninne gjør det sånn, for at hun kunne teste ut, fordi jeg har testet den ut, og den er liksom... Prøvdes var bra, men fargen var litt feil. Feil. Så den skal vi ikke teste ut, så, som dere vet det. Jeg har liksom... Jeg tenkte å gjøre først bryn og snakke litt med dere. Men for noen dager siden, så kjøpte jeg meg en ny brynspenn fra NYX. Den har jeg testet. Den testet jeg i sommer. Og den synes jeg er veldig god. Det er NYX sin Micro Brow Pencil. I forrige år når jeg hadde... Jeg husker ikke hvilken farge av den var 01 og 04. Ja, den farge jeg skulle ha. Både utsolgt, men jeg var veldig på at nei, den skal jeg ha, uansett. Jeg liker veldig kosten på den. Jeg får bare grøy gjennom bryna. Opp, gjør bare opp, og så den pennen da. Klokka er 12.08, og hvis det er det, så begynte jeg ikke å si det mye litt, og så ser jeg bare, ja, og så etterpå så ser jeg møte en onkel min, og to til sine mine. Og jeg vil se litt fresher ut, jeg vil se litt sånn, ja, jeg må ha faktisk det spillet litt nærmere. Sånn, nå er litt vibrerende, og så bare børste det litt, sånn at det ser litt mer jevnere ut. Det er litt mer varmere det brynet der. Så tar jeg på bryngeléen, og da har jeg blitt glad i det siste Benefit sin 20 Hour Brow Setter. Den sitter, mine brynet sitter hele dagen, sånn at det flytter ikke på smøringer. Så denne bryngeléen anbefaler på det sterkeste. Selvfølgelig, det er mye billigere bryngelé som får fra Mykepunka. Men denne kommer man til å kjøpe på nytt, fordi den er så bra, men ja. Så da gjør jeg bare den opp. Så er det andre brynet, og det må jeg være hvertfall fokusere, for det er min bedre bryn. Noen har jo bedre bryn enn andre. Så bare greier de litt hårene opp. Men jeg er på den, jeg har vært der siden her siden tirsdag kveld. Og da er det jo da lørdag, gjør det? Ja, det er lørdag. Så hvis det var helt tilt, egentlig måned kveld. Så det blir jo gøy da, alt er plutselig. Men jeg blir glad at vi dro på postkveld her. For det er en vibe her, for det er sånn at jeg glemmer livet i på SM, liksom. Ja, du skjønner, men jeg kunne liksom ikke, jeg tror ikke jeg kunne bo der fast, fordi jeg har mest venner, jeg har ikke bare venner. Jeg skjønner, det er bare en kompis som er sånn, er det bra, men han har flyttet til Norge igjen. Og jeg liksom kjenner resten som bor i Norge, så jeg skjønner nesten ingen, liksom. Så jeg tror det har vært veldig tøft for meg å flytte ned hit. Det var litt vanskelig, for å si det sånn. Eller jeg vet jo det, at det hadde vært... Ja, det hadde jeg faktisk ikke klart. Jeg har ikke noe problem med å få mange venner og hele sånt. Men litt sånn... Det hadde vært litt vanskelig. Og du som vet, i går, så la jeg ut et bilde på Insta. Og det er siste jeg la ut bilde på Insta, det var Novare. I januar av russegjense våre. Endelig fikk jeg legge ut bildet, men dette er et mirakel at jeg... Jeg legger bildet av det han er sammen med nå. For det første, jeg deler jo inn på sosiale medier at jeg har på sånn kjæreste, er forhold, holder på med noe, ja, dere skjønner.
dövme alle delt av han på Insta. Eller generelt på sosiale medier. Så det var litt rart egentlig. Jeg ville tenkt at jeg ville ha offentlig forhold, så nå har jeg egentlig offentlig forhold. Jeg har liksom delt bilder av han, og ja, dere skjønner, et bilde i hvert fall. Jeg vet også at dere flere bilder av han, det tror jeg lite, det er det eneste bildet dere får se, tror jeg. Så hver gang jeg har liksom, jeg har sagt at jeg kommer ikke til å dele så mye av det for, eller kommer til å kanskje snakke om forholdet her på YouTube, TikTok og Insta. Men jeg tror ikke jeg kommer liksom til å vise bilder eller sånt. Det tror jeg, ja, jeg vil holde frem til nå, så vil jeg kanskje liksom holde det, ikke skjult, men litt sånn priv, holdt jeg på å si. Så jeg kommer til å liksom snakke med forholdet mitt og sånt, men ja. Hvis dere så en vlogg, husker jeg ikke hvilken vlogg jeg husker la ut, tror jeg det var forrige vlogg, eller noe sånt, da snakket jeg liksom med kjæreste, jeg ville dele det med dere, så jeg tror ikke jeg hadde holdt det skjult for dere, hadde ikke klart å skjult for dere. Og det er mye for dere. Kort og litt hånd, gjennom fort til meg. Ja, nå er det neste ting jeg skal bruke, det er Maybelline sin Instant Anti-Air Perfector O4-4-in-1 Glow Makeup. Jeg får en Light 01. Den synes jeg er veldig fin, den kan se litt mørk ut nå. Men, ja, det tør seg sykt. Litt sånn mørkus nå, men den liksom gir, den her gir basically bare fin glød. Det gjør meg litt hudtonen, men ikke i noe dekk vil jeg se. Så den her vedder på sommeren. I Spania så er den veldig fin, for den gjemmer bare hudtonen min. Den dekker ikke så mye. Og i insane fin glød. Ser ut ikke ut, holdt jeg på å se. Ikke blende, det er derfor det blir så fin naturlig. Farge. Så jeg kommer ha, ikke snakke så mye, eller kommer til å snakke om forholdet mitt, men ikke dele så mye av det. Dere får ikke se den på YouTube, liksom. Det er ikke gått for i det hele tatt enda. Vi har jo vært med meg i 2 måneder og tenkt at tiden går så fort. Og det er, jeg holdt på en fyr i høst, litt slutten av sommeren. Jeg møtte han i sommer da. Jeg kjenner han veldig lenge, men vi har liksom ikke hengt sammen. Ikke før nå, liksom. Jeg delte ikke så mye. Jeg hadde egentlig tenkt å dele det. Men så ble det slutt. Så det bare, da ble det ikke noe av det. Og da fikk jeg skikkelig kjæresorg. Fikk skikkelig kjæresorg, liksom. Det var litt sånn. Så jeg møtte jo han vel i det sånn desember for å snakke litt ting om ting ut, for å ta ut til face-to-face, og ikke på meldingen, liksom. Og vi hadde tippet avstand fra, han bodde her i Polen, men familien som, han studerte her i Polen, men min svigerfamilie, eks-svigerfamilie da, bodde da i Oslo. Så vi hadde tippet avstand fra, jeg kunne egentlig gått sånn her, men jeg skal gjøre litt ut av det her. Med foundation, jeg tenkte vi kan bruke Everline Simponation, den er lenge siden brukt, fargen Preferred, ja, den foundation er veldig god, det er light, for en light vanilla 02, men ja, jeg hadde jo awesome forhold, hvert forhold, så jeg angrer ikke på et forhold i det hele tatt, men jeg føler at man lærer nye ting, det er ikke det. Det forholdet jeg tror ingen var sunt for, fordi det var veldig toksikk, det må vi være ærlig på. Det var veldig, veldig toksikk. Så det var egentlig ikke sunt for oss. Det var typ alt som var, så familien hans var glad i meg, og familien min var glad i han, liksom. Eller foreldrene mine, da. Men nå har vi funnet at vi fungerer best som venner. Han har fått en ny dame, jeg er veldig glad for henne, hans vegne. Han er glad for mine vegne. Dere skjønner. Jeg er fortsatt glad. Min familie er fortsatt glad i han, og hans familie er fortsatt glad i meg, så det liksom hadde vært litt rart om jeg hadde bare vi hadde bare kuttet kontakt helt ut. Vi hadde null kontakt på et halvt år, altså det er ikke det. Men det er nå vi fikk tilbake til kontakten da. Så for noen dager siden så møttes vi og snakket litt om ting og tang. Må ta kanskje litt sånn rester av foundation.
på halsen. Ikke på en skylle. Jeg er veldig glad for hennes vegne, Hanna. Og så, som sagt, strukt av konsiler. Den konsileren jeg skal ta på er Make Mecca sin Concealer & Care. To igjen konsiler for en light. Nei, den konsileren faktisk er veldig, veldig god. Den er en masse fuktighetsgivende konsiler. Veldig rart. Ta en stikk. Det er litt sånn sånn. Det er ikke litt mye. Jeg har lyst til å lysne opp partiene mitt. Og den brønner seg veldig fint inn. Jeg lysner fullt rundt øyepartiet. Og dekker en serie. Ja, men sånn at Mille Hans er glad i meg. Jeg har snakket for meg for Mille Hans. For Mille Hans er glad i han. Eller for jeg minner han også hyggelig. Fordi han har, som familien min her på, har ikke møtt han. Men som sagt, for min, jeg har kjent han siden første klasse. Typ, så jeg har vært... Vi foreldrene våre har vært venner siden vi var lite små barn, liksom. Så jeg tror ikke at han er ikke sin venner. Ok, nå har jeg tatt på concealer. Trenger ikke mer... Det er selv på uren etter. Nei, det skal gå fint. Jeg tror bare folk sover. Jeg pleier å sminke meg på kjøkkenet. Ikke her. Men det er ikke, der er jo folk nå, og da tenkte jeg fint at jeg kanskje filmer her. Uten å snakke rundt så... nå går det jævlig vondt, altså. Det jeg skulle si, det var at nå begynner justia for meg. Snart etter påske, og det er sykt. Men lurer på, kommer jeg til å dele justia mi? Som sagt, jeg kommer til å dele justia mi. Snakker jeg vlog, som jeg skal poste snart. Snart jeg kommer til å dele justia mi på TikTok, så følger meg på TikTok. Nå bruker jeg forresten Make Mecca sin Cream Bronzer for en Desert Sand, en kaldere tone. Jeg har ikke denne varmeste. Den er så skitfin krembronzer. Først har jeg på denne kosten her fra MI, Spiral Foundation Brush, men like til det krembronzer blush egentlig. You stare into my eyes and it makes you wonder, is she the one I'll take home? Sånn, og så bruker vi en beauty blender for bare å dusje det litt ut. For å få mer naturlig effekt. Nei, jeg må ta, vent litt, nå ble det så flekkete! Og så er det blush, og da liker jeg veldig godt den fra Milk. Vi lander litt med den, og Make Mecca sin, men bruker først Milk. Den her fargen Work. Ta på det her. Nei, men jeg tenkte å dele mest lusetet min på TikTok, så følger man der. Tok jeg ikke å poste så mye på YouTube, egentlig. Og helt ærlig, for da vil jeg fokusere på lusetene. Venner, familie, eller... Familie? Ikke også familie som vanene på rulling og sånt. Men så synes jeg begynner, jeg har rulleplass. Så jeg tror jeg trenger mer blush. Eller kanskje litt fra Make Mecca. Den i fargen Stranger Day. Jeg vet ikke om jeg for eksempel liker den ikke, men jeg liker den veldig godt. Men jeg tror du må finne en metode å ta på den. Jeg for eksempel liker å blande med flere krembronzere. Sånn. Det ser kanskje litt sånn... men det blir bedre. Tro meg. Trust me process, det blir bedre. Nå sover jeg foten min. Det var ikke noe digg. Nå skal jeg sette meg pudder, og da tenker jeg at det pudderet her fra Ecocera, den er veldig god. Altså, jeg har også en sånn... kjøpte på den av å holde en sånn... en foundation. Sånn, men det gidder jeg vil foundation pudder, men jeg gidder ikke å bruke det der. Altså Ecocera sin Outpress Powder, det er sammen sånn løspudder, liksom. Ja, men jeg tenkte bruke dette her. Ja, det vil jeg ha spilt. Jeg er ikke naken i det hele tatt, jeg bare har på meg en topp. Men det skulle jeg si, jeg har filmet den videoen vår i påsken, og det var sånn starten april, og nå har vi slutten av mai, starten av juni. Det visste jeg ikke snakket om juni-vlogger, er det... Jeg kan snakke om det litt om de denne videoen, men litt sånn, hva skal jeg si, slutt av videoen. Fordi nå så tenkte jeg å vise hva jeg har kjøpt i det siste av sminke. Jeg tenkte å vise en vlog jeg filmer nå, men denne videoen her kom enten på søndag i dag, eller på mandag. Jeg vet liksom ikke, så det får vi se på. Ja, jeg har egentlig negler. Men noe av dette, så har jeg sagt
på nye litt, som har vært da, men jeg drikker det nå, for jeg skal dusje etterpå snart, ta på skytmask og farge bryn. Men jeg tror jeg skal vise i den vloggen hvordan farger mine bryn, sette på negler. Ja, jeg filmet jo den, jeg filmet selvfølgelig den videoen i starten april og sånt. Jeg hadde egentlig tenkt å poste denne videoen her i løpet av russetiden min, men jeg hadde jo ikke tid, for jeg har jo kjæreste. Så jeg var mye med han, og da var liksom, jeg var liksom mye på hver jævla helg, så var jeg på rulling. Og i ukedagen så var jeg mye med bekjente venner, og det skjønner, da følte jeg, det var bokast, altså jeg ville nyte skikkelig mye russetiden min, og være med folk jeg brydde meg, bli kjent med nye mennesker, og det ble jeg. Som sagt, jeg forteller litt mer i en vlogg ut av det, så jeg håper på det snart. Jeg skal også i dag så redigere en video av russetiden min som kom på TikTok, som jeg sannsynlig håper at den kommer ut i dag eller morgen. Så følg meg på TikTok, jeg skal bli mer aktiv der nå. I løpet av russetiden så var jeg ikke så aktiv. Jeg var ikke aktiv på sosiale medier i det hele tatt, for å være ærlig. Så ja, men nå tenkte jeg bare si at når vloggen skulle jeg poste for mange uker siden, men jeg hadde dessverre ikke tid. Så men nå har jeg masse tid. Masse. Altså om 3 uker, folkens, så får jeg sommerferie. Hæ? Hva er det en bilde av? Det er snart faktisk veldig to, men jeg tror jeg skal sette dere opp et sted. Og så skal vi vise mine sminkenyheter, eller nyheter. Noen ting har jeg testet før, noen ting har jeg ikke, som sagt. Her nå, det er lenge siden jeg sittet der og viste litt sånn sminkehåls, ikke sminkehåveritter. Jeg står snart i Spania, men da har jeg valgt å sende vannet testet i Spania. Og da må jeg finne noen videoer. Jeg kommer ikke til å ta med kamera med denne, for jeg vet at jeg kommer ikke til å filme en shit. Jeg kommer med sånn bare filme video på mobilen, og da tenkte jeg at det er bedre at jeg legger det på TikTok enn på YouTube, synes jeg. Har i det siste kjøpt meg ny hoster, eller det siste? Denne hosten her kjøpte jeg vel om mars. Og det er jo Techniques host. 201 er den. Det er riktig siden 201, en sånn typ. Det står powder brush, en typ putty, typ bronze, typ blush. Men jeg har denne kosten, jeg bruker sånn litt i putty, litt i blush, til bronzer. Jeg tror til bronzer blir for stor, så jeg liker å bruke de putter mest. Det er så touch up med sminka. Veldig god kost. Jeg er veldig glad i mye-teknikk-koster. Min mye-teknikk, jeg har noen mye-teknikk-koster, og de har jeg fortsatt. Min favoritt putter. Først også fra Rene, så jeg føler Rene Nick Hoster varer veldig lenge. Og jeg tror jeg ser litt tæner ut nå i ansiktet, fordi jeg har tatt på setan, men det har tatt en dag i dag. Ja, så ikke her for å støve det, sier jeg. Og resten av koster er da fra Make & Mecca. Jeg er veldig glad i Make & Mecca sine koster. De fleste Make & Mecca koster er jeg nå brukt i hverdags. Hver gang som sminker meg, det er Rene Nick også, men for det meste Make & Mecca. Fordi Make & Mecca har så billig koster, og det er en bra pris. Og så får du så finne set. Ja, den der er brukt. Finne set til veldig billig penger, og så er det veldig, veldig gode koster, synes jeg. Du får, ja. Så jeg, det står ikke hvilken her, men jeg har fått den designen der. Det var på salg for 100 kroner. For så, for 1, 2, 3, 4, 5, 6 koster for salg for 100 kroner. Det synes jeg var en veldig bra pris. Og en liten sånn pudderbørste slash bronzer. Den er kommet til å bruke med sin bronzer eller blush. Til å sette sminke sånne detaljer. Og de sier at hvis du tar en highlight-kost, den... Jeg synes den blir litt for stor highlight-kost for meg, så jeg kommer til å bruke til å putte pudder under øynene litt sammen eller noe sånt. Eller til blush også veldig fint. En sånn liten detalj-kost. Jeg hadde mistet den. Men den her bruker til spot concealer. Spotte concealer, et sted der har jeg den på uren etter. Når jeg filmet den, så hadde jeg en veldig dårlig periode med huden min. Nå har jeg egentlig grei, dette er bare arv. Så har jeg en øyenskyggkost, en sånn øyenskyggkost, sånn her litt sånn. Så har jeg en sånn her, dette Make & Mecca sier at dette er en sånn foundation brush. Jeg har ikke dette til. Sånn til foundation, men til krembronzer og krembløsj.
Da er det fantastisk. Jeg tror om jeg får et favorittost til krembransje, krembransje, på hver gang. Den er helt... Jeg bruker den hver gang. Jeg skal ikke ta på huden min nå. Jeg bruker den hver gang jeg tapper kremprodukter. Og en blendingost fra Make America. Jeg elsker min favoritt blendingost, også fra Make America, men den her er min favoritt. Så nye koster, jeg elsker å bruke penger på koster, hvertfall fra Make America. Så hver gang jeg kjøper kost, det er bare Make America, eller Uteknik, som seriøst. De er så gode. Og så har jeg kjøpt også produkter fra Make America, for det var sant, og why not? Nei, men sminke fra Make America, love it. Så jeg kjøpte meg en stick highlighter, jeg har testet den før, jeg har ikke hatt den, men jeg og venninna mi skulle på fest, hun skulle sminke meg og sånn før fest, selvfølgelig. Og da brukte hun den her, og da tenkte jeg bare, hvilken produkt er det du bruker for? Jeg hadde en sånn fin highlight, og det var den fra Make America, The Soft Glow Highlighter Stick i fargen Champagne. Den var så fin, og jeg tenkte bare, ja, vet du hva, den må jeg få tak i, og så var den på salg. Den koster bare 30 kroner, eller bare må ha det. Så den stikken her har jeg testet ut. Så den er faktisk veldig, veldig god. Så den vi har fått det samme for, det er den fra Champagne og en annen farge. Jeg husker ikke hva den heter, men den her. Så kjøpte jeg en ny Make Me Testing Brows, den har jeg testet ut. Men denne gang så kjøpte jeg meg uten farge. Og jeg forvalgte at jeg liker den uten farge best. Denne fargen fikk jeg så brukt så ofte, egentlig. Så den her blir fantastisk nå på sommeren. Så Make Me Makeup Brows Up liker jeg veldig godt. De fleste gjør jo det, egentlig. Mine venner liker det, så dette er da uten farge. Man ser ikke at jeg har brukt så mye, men fordi den her er drøy bruk. Og den her kommer jeg bruke mest på sommeren. Jeg vet ikke hvordan min sommersminke blir i år, men jeg vet hvor jeg skal lage mine bryn, og det er med brows og bare den, og livet bare litt på bryna. Kanskje ta på, høres mye bedre ut, ta på det. Og så kan jeg liksom gå ut, egentlig, ut av døra. Og jeg tar liksom på sydenferie i 3 uker, snart om en måned. Og da må jeg liksom ha fine bryn, føler jeg til hver eneste tid. Og da er det liksom brows up perfekt fra Make America. Så kjøpte jeg min favoritt foundation powder fra Make America. Dette er Hello Pretty Powder Foundation. Jeg har jo egentlig den for vanilje. Den er godt brukt, jeg ser det på pakningen. Den er godt brukt. Jeg får sikkert snart pen. Men jeg følte jeg kanskje trengte en lysefarge for de marshmallow. Fordi den her følte jeg må bruke når jeg poserer min ansiktet. Og den her marshmallow-fargen. Den er litt lysere. Den er kanskje litt lys nå. Men jeg kan liksom kanskje blande disse to nå starten av sommeren. Og i midten av sommeren så kan man bare bruke powder foundation da. I form av vanilla. Altså på sommeren så blir jeg liksom kanskje ikke så mye hudsminke. Eller litt hudsminke. Og da er disse helt perfekte på sommeren, synes jeg. Og siste produktet jeg har kjøpt, det er et nyhet fra Make America. Det er jeg så selvfølgelig på TikTok. Og det er Make America sin Oh My Cream Blush i fargen Oh My Dear fargen. Den har jeg faktisk fortsatt, den har jeg ikke testet sånn veldig sånn brun, altså før alle kan bruke den sånn skikkelig peach farge, og sånne peach farger jeg bruker på samme egentlig året rundt. Så den kanskje jeg skal teste i en video. Nå skal begynne eksamensperioden for meg. Det blir spennende hvordan det blir. Jeg skal selvfølgelig snakke i en vlogg, og aller første junivlogg selvfølgelig, for jeg må jo lage junivlogger. Det er en tradisjon her på kanalen at jeg lager junivlogger, og det kommer jeg til å gjøre, men kanskje jeg skal snakke i etter 2 junivlogger blir jeg snart om det i neste vlogg eller noe sånt, eller ja. Det var egentlig de tingene jeg har, men nei, det er det absolutt ikke. Når jeg var i Polen så kjøpte jeg meg NYX sin Butter Gloss. Måtte selvfølgelig ha den. For det første har jeg aldri testet NYX. Eller ja, jeg har faktisk aldri testet NYX sin Butter Gloss. Og jeg får en creme brulee. Altså, jeg har blitt forelsket i den glossen her. Nå har jeg liksom lippen på meg. Men se, leppene mine ser så fukta ut. Og de glassene får du kjøpe på Lidl, men dette måtte jeg bare ha. Det er også på salg,
Så jeg har fått, hver gang jeg har det på meg, så lurer jeg på hva har du på leppene, og det er faktisk et nytt symbol til glass for creme brulé. Og jeg sluttet å vippe i Polen, en sånn falsk vippe, det prøvde jeg halvveis. Så ville jeg ha et vippelim som sitter på plass, og da ble det Duo vippelim som er waterproof. Og jeg synes det vippelimet er faktisk veldig, veldig bra. Det får du kjøpt egentlig i Norge, men jeg var på Rossmann i Polen. Og da tenkte jeg, det her måtte jeg bare ha. Og så for noen dager siden så var jeg på Anormal, og da fikk jeg til bursdagen min. Jeg hadde bursdag! Altså, hva faen det er bursdag? Og da fikk jeg gavekort på ditt gavekort. Og da kjøpte jeg meg i hvert fall den concealer her. Og det er Revolution sin Conceal & Define Infinite Longwear Concealer Crease Proof with Niacinamide Infinite Coverage. Ja. Jeg har hatt en concealer her før, og så ble det utsolgt, og så ja. Men jeg har fått en C1, og den liker jeg. Jeg vil ha lysende concealer, det gjør den også. Den sitter skikkelig fint. Den lukter veldig godt, synes jeg. Så den her har jeg testet før, og den liker jeg veldig, veldig godt. Så den kan se hvem avfallet. Jeg tenkte å lage snart en ny gitarre for å lage min, men jeg lager jo nesten, jeg lager en del bruder min nå på TikTok, så det er bare følg med der. Og før jeg reiste til Polen, så kjøpte jeg meg Citadel Duo Instant Anti-Age Perfecto 4-in-1 Glow Makeup, det er som primer, concealer, highlighter eller BB cream. Jeg bruker sånn typ primer der. BB cream. En sånn glønne produkt, og jeg liker også, jeg liker å bruke med foundation, uten foundation. Så jeg får en julienne light, og fy faen, den er så god. Jeg blander med den her, har jeg blandet med en foundation, og folk sa til meg, Alexandra, du er skikkelig, hva er hemmeligheten? Og det er faktisk den her, den jeg har fått i samme fall, dere. Jeg brukte over halvveis, og da tenkte jeg, da er det produktet i seg god. Ble selvfølgelig influensert på, og da fikk det. Men det var egentlig de fleste kjøpene. Jeg har fått også, ja, jeg hadde bursdag. For mange sa det er bursdag, og da har jeg fått denne gaver der. Og da tenkte jeg, det kan jeg vise i kanskje en ny vlog, noe sånt. Jeg kommer ikke lage egen video på det akkurat, som jeg bare vet det. Men jeg vil bare si at sorry for at jeg ikke var aktiv her på YouTube en del måneder også. Men det har skjedd litt ting på privaten. Det er noen ting jeg vet ikke om jeg skal si her eller ikke. Ja, jeg neste video blir forresten en polelegant vlogg, eller påskeferie vlogg, vil jeg si. Veldig sær påskeferie vlogg. Fordi jeg vlogget jo den nede i Polen, men jeg har ikke postet, jeg tror ikke postet før om noen dager. Fordi jeg ville først publisere den, så postet ferievloggen, flergdansvloggen, og så den vloggen filmen nå, og så 1. juni vlogg, så det blir en del video nå. Jeg skal prøve å bli masseaktig i juni, fordi i juli så kommer jeg ikke til å poste, altså jeg kommer til å poste kanskje noen videoer, men jeg er i Spania for det meste i hele juli, så er jeg i Spania, i 3 uker. Og så dagen etterpå så støtter jeg fly ned til Polen alene, og der skal jeg være en uke. Og så kommer jeg tilbake, og etter en uke, eller et par dager etterpå, så kommer tante og mokeren min her. Da har jeg lyst til å være med dem, og etter de 2 ukene, så starter jeg jobb. Så det skjer mye i sommer, men jeg tenkte kanskje jeg skal snakke mine sommerplaner i videovloggen, jeg vet ikke helt. Nå føler jeg at jeg får sånn myndigere. Det er fordi det er lenge siden jeg har vlogget, lenge siden jeg pratet. Men jeg tror jeg skal prate litt i denne vloggen nå som jeg filmer. Egentlig. Og så snakkes vi med sannsynligvis om et par dager i en påskeferie vlogg. Jeg skal se hvordan den gikk. Jeg har ikke redigert den. Så vi får se. Så sier jeg en sånn, jeg forandrer livet mitt i vloggen filmen nå, som kommer forhåpentligvis den eksamensperioden uka mi, typ. Ja, og så snakker jeg om videoer, hva tenkte jeg i vloggen min, og så filmer jeg hva mine planer for sommeren er, forklare litt det der nå, men
timme det tar. Så er dette videoen, ta stor tommel av, abonner selvfølgelig på kanalen, og følg med meg på Insta og TikTok, og selvfølgelig på YouTube, fordi jeg, hvis jeg hadde vært der, så hadde jeg følt meg på, hvertfall på TikTok, fordi det er så prøvd mye mulig å poste TikTok. Jeg tror jeg mye vlogger fremover da, av dagene, selvfølgelig kan jeg vlogge på YouTube. Men hvis dere vil være sånn, hva jeg driver med om dagen, så vil jeg følge meg på TikTok, som heter Alexanders Liv. Som er på YouTube. Så da ses vi neste video. Ha det, jeg blir glad i dere!